Vi gjenkjenner her dioden uten spenning over seg. Og da har vi altså et grensesjikt her. Og på N-type siden så hadde vi fått positiv ladning, og på P-type siden negativ ladning. Og det kom av at elektroner hadde hoppet over fra N-type til P-type og tettet igjen hullene her, så å si. De får da mindre energi, og det er det som gjør at de hopper over. Og da oppstår det et elektrisk felt fra venstre mot høyre, akkurat i det tynne grensesjiktet, som er under 1 milliontedels millimeter. Og det elektriske feltet, det gjør at når positive frie partikler, altså hull, forviller seg inn hit, så føler de en kraft mot høyre og blir sparket tilbake igjen inn i sitt område øyeblikkelig. Og det samme skjer da med elektroner her. Hvis de forviller seg inn hit, så blir de sparket tilbake igjen, for de vil jo oppleve en kraft i motsatt retning av V-feltet. Så de sparkes tilbake hit. Og vi kan også snakke om en spenningsbarriere. Her nede ligger hullene, og de må gå veldig stor oppoverbakke her for å komme over til denne siden. Og de har ikke nok energi til å klatre opp og komme hit. Og det samme gjelder da med elektronene. De har ikke nok energi til å klatre opp hit. Så dette er altså bildet når vi ikke har spenning over dioden. Og nå skal vi da se på hva som skjer når vi setter på en spenning i lederetningen. Og det betyr at da skal plussen forbindes med P-type. Plusspolen på batteriet forbindes med P-type siden av dioden. Og omvendt, den negative polen på batteriet forbindes med N-type siden. Og vi tenker nå først at vi tar lite spenning. Og da er det slik at spenningen skal være nå klart mindre enn 0,7 volt. Vi tenker oss silisiumdiode, som er det mest vanlige. Så spenningen her er nå for eksempel en halv volt eller mindre enn det. Den skal være klart mindre enn 0,7 volt. Det som da skjer, det er at den minusen som vi har her, den tvinger disse elektronene til å komme litt nærmere grensen her. Og det samme, denne plussen, den gjør at disse hullene frastøtes plussen og kommer litt nærmere her. Så nå får vi et tynnere grensesjikt. Og det kan vi da illustrere ved å liksom gjøre det sånn. Men og dette elektriske feltet blir da litt svakere, og det virker over litt mindre avstand. Så vi kan tegne at det går sånn og har blitt litt svakere. Så det er E-feltet, det elektriske feltet nå. Og denne spenningsbarrieren har blitt litt mindre. Så vi kan tegne den og sånt nå. Blitt litt lavere her. Men det er fremdeles såpass kraftig elektrisk felt som står her, og det er fremdeles så høy spenningsbarriere når vi er på 0,45 volt, at det går ikke noe strøm. Så det blir svært lite strøm. Jeg kunne kanskje her satt U er mindre enn 0,5 i den størrelsesorden, at det er riktigere. Og så skal vi da se på hva er det som skjer hvis vi har noe spenning. Og det betyr ca. 0,5 volt. Da setter jeg omtrent lik, ikke 0,5, men 0,7 volt. Det som da skjer er naturlig nok at dette grenseområdet blir enda smalere. Og vi får enda svakere E-felt, så vi bare tegner den litt grann sånn. Og vi får enda lavere spenningsbarriere.
på denne måten. Og det som da skjer, det er at det blir noe strøm. Og det betyr elektroner fra N-typen har nå nok energi til at de klarer å forsere denne motbakken som de vil oppleve den veien da. Og de klarer å forsere den kraften som støter de tilbake. Så det vil være et og annet elektron som hopper over og tetter igjen hull. Og så hvis det da blir klart større spenning enn 0,7 volt. Jeg setter mye i anførselstegn, for det er ikke snakk om noe særlig mer enn 0,7 volt. Og da vil det etter hvert gå mye strøm. Og det er dette tilfellet her vi nå skal behandle litt grundigere. Det som da skjer er altså at dette området, dette grensesjiktet her, det blir veldig tynt. Vi får bare noe sånt nå. Og dette E-feltet her, som går fra venstre mot høyre, det blir veldig svagt. Og det virker over et veldig lite område. Og vi får en spenningsbarriere som nesten er borte. Og det betyr at nå vil mange elektroner, de vil ha nok energi til at de da flyr over til høyresiden her. Og vi får masser av hull rett i nærheten her. Så i dette tilfellet så kan vi si, vi kan ta noen punkter her. A. Veldig tynt. Grenseområde. Svagt E-felt. Elektrisk felt. Svagt elektrisk felt. Og lav spenningsbarriere. Spenningsbarriere. Og da vil det hoppe elektroner. Ja, elektroner passerer grenseområdet. Og fyller igjen hull. Fyller igjen hull. Det kan vi tegne her oppe som fullt av piler da, som går på denne måten. Og det skjer altså hele tiden. Så det er hull her som fyller igjen. Det er elektroner her som hopper over og fyller igjen hull. Og nå har de nok energi til å forsere spenningsbarrieren og dette svake elektriske feltet. Det er også noen hull som forvirrer seg over på andre siden, men de blir da øyeblikkelig tettet igjen av elektroner. Så hvis det er hull som forvirrer seg over hit, så vil de øyeblikkelig bli tettet igjen av elektroner som er der. Så når det går positiv ladning, altså hull, mot venstre litt, og det går
negativ ladning, altså elektroner, mot høyre, så vil det alt i alt si at det går en strøm her nå, den retningen her. Det går en strøm i fra P-type og til N-type. Og så kan vi jo da lure på, ja, men kommer det flere elektroner her? Når disse rekombineres, så blir det jo borte elektroner. Og da er saken den at i dette området, eller akkurat her, hvor dioden er i kontakt med ledningen, så kommer det elektroner ifra negativ pol på batteriet, og de spruter ut her. Så her kan vi si at det kommer hele tiden elektroner ut ifra ledningen, og fyller på elektroner i dette området. Og så vil de da fylle i en hull her sånn, og bli borte på den måten, disse elektronene. Så vi kan skrive at ved A hopper det elektroner fra ledningen ut i N-type halvleder. Så vi får altså påfyll av elektroner her sånn. Her borte så vil det hele tiden da være nye hull som dannes, fordi det hopper elektroner ut her også. Og når det hopper ut elektroner, så dannes nye hull. Så her dannes det nye hull hele tiden. Og elektronene kommer da ifra valenselektroner som sitter festet til sine atomer og hopper ut her sånn. Sånn at det går elektroner den veien i kretsen. Og akkurat her er det hull som vandrer mot venstre. Så disse hullene kan vi godt sette piler på alle sammen. De drifter mot venstre. Alle sammen. Så vi kan skrive at ved B hopper elektroner ut i ledningen og danner da nye hull. Så disse elektronene, de drifter altså hele tiden mot høyre her. Det blir litt mange piler å sette på, så jeg bare setter på piler på noen her. Så elektronene drifter mot høyre, og i grensesjiktet møter da hull som drifter mot venstre, og fyller igjen hull. Og det betyr at vi alt i alt har en strøm mot venstre her. Og vi får påfyll av elektroner her borte, ifra ledningen. Og her hopper det elektroner ut fra P-typen og ut i ledningen, og danner dermed nye hull. Så vi får nye hull som strømmer mot venstre her, etter de pilene. Og her får vi da nye elektroner, og de strømmer da mot høyre. Og hvis vi nå forsøker å tegne hvordan strømmen varierer med spenningen, så må vi huske på at spenningen regnes positiv fra P-type til N-type. Så når jeg sier 0,7 volt, så mener jeg at det er 0,7 volt fra B til A. Så det er egentlig UBA som er 0,7 volt her. Og da får vi altså en
en karakteristikk som ser ut noe sånt. Hvis vi har spenningen over dioden her, og så har vi strømmen som går gjennom dioden oppover, så kan vi si at så lenge vi befinner oss klart under 0,7 volt, så er det praktisk talt ikke strøm. Men så skjer det veldig dramatiske ting akkurat rundt 0,7 volt, og strømmen blir voldsom. Og når vi er på nedsiden her, så er det praktisk talt, altså på negativ spenning, det betyr at dioden er i sperreretningen, så blir det praktisk talt ingen strøm. Det går litt strøm i andre retningen, men så når vi da er på veldig store spenninger, kanskje 50 volt i sperreretningen, så plutselig så bryter sperresjiktet sammen, og vi får mye strøm der også. Og dette er altså flere titalls volt, kanskje 50 volt, altså minus 50 volt da. Og her har vi akkurat 0,7 volt. Og dette er da den karakteristikken for en vanlig silisiumdiode. Så det vi har lært, det er altså at dioden leder strøm når den er koblet i lederretning med positiv pol på batteriet på P-typen, og spenningen er ca. 0,7 volt eller større, da leder dioden strøm veldig godt. Hvis vi har spenning andre veien, så vil dioden i praksis ikke lede strøm. Og det skulle være det viktigste når det gjelder virkemåten til en diode.